alle sammen, og velkommen tilbake til en Pokémon-episode. Og jeg har fått touch-handsker, så vi sier at jeg kan ta og spille mens jeg har vanter på meg, er det kanskje. Så da blir det ikke så kaldt. Så la oss prøve dette her. Ser du, får vi i hvert fall snurra med dette her. Og det er veldig positivt. Nå fikk vi veldig, veldig mye Pokéball og to Greater Ball. Den første som også spawner opp her er en Drowsy. Skal vi se om vi klarer å kaste der. 7-11 var den her i. Det virker så unaturlig å kaste med vanter, men har du gjort noe med animation på dette spillet? Jeg synes ting går så mye mer flytende. Det kan bare være lenge siden jeg har spilt, men jeg vet ikke. Men vi er i hvert fall på vei opp til Nordic Screens, hvor vi skal filme en sketch med godeste Henrik. Så la oss bare gjøre sånn, tar vi og gather etter pokestoppet her. Da får vi da masse Great Ball. Og det er jo greit det. Det er jo greit. Som mange vet så har vi vært i Spill Expo i helga. Jeg har hatt det fantastisk på Spill Expo. Jeg var der på fredag og lørdag, men jeg orket ikke dra dit på søndag fordi jeg var ekstremt sliten når det kom til... Når det var lørdag så var jeg så sliten. Skal vi se om vi klarer å fange den der Mr. Mime, da? Det hadde vært så gøy å få det på film, altså! Enda ikke funnet Mr. Mime, men det spawner jo opp en Nidoran, da. Denne Nidoranen her er i hele så mye som 290 CP. Det er jo ikke verdens største Nidoran, det er jo ikke. Men la oss prøve å få fanget den, og så får vi ta og transfer den, slik at vi får litt mer candy, da. Pass på at vi ikke blir påskjønt av biler, for vi går over en sånn portgjeng da. Skal vi ha 150 XP, greit. Transfer, yes. Jeg finner ikke den Mr. Mime her. Den kommer å forsvinne, for jeg tror jeg går fra den. Det pleier alltid å være slik, at når vi går inn her, så pleier jo Nidoran forsvinne. Nei, det er Mr. Mime forsvinne. Men, vi får guide litt pokestopp. Og så skal vi tenke om vi skal gå til høyre her. Eller om vi skal faktisk fortsette nedover. Saken fortsetter nedover, så kommer vi jo til et sånt der lukket område. Og det er jo ikke helt lov å filme der, så det blir en ganske enkel valg. Vi svinger til høyre. Egentlig greit. Kanskje vi har veldig, veldig, veldig flaks at vi finner Mr. Mime. Og den skal være høy hvis vi finner den. Jeg føler ikke helt at det er helt flaks i dag. Sist gang var det, så var det veldig, veldig, veldig mye Pokémon som spawnet opp. Så når det er borte på gymmen der, så er det en Mysticum. Der står det en Snorlax. Snorlax. Men, jeg tenker sånn, mens vi går her og babler litt, hvorfor tar jeg en liten informasjon? Så informasjonen er egentlig at jeg har lastet et spill som heter Hey Pokémon. Det er altså et Pokémon-spill, men fake Pokémon, som vi kaller det. Så serien kommer kanskje å hete La oss spille fake Pokémon. Har dere lyst til å se det på kanalen min, gjerne kommenter det i kommentarfeltet. Og hvis det går ganske greit, så kan jeg begynne å lage en serie ut av det Pokémon-spillet. Det er på mobil, så det blir å si at jeg må ta og filme på mobilen. Også litt sånn som Clash Royale-opplegg, da. Bare er for mobiltelefonen, da. Jeg skal si på den måten. Nå klarte jeg så klart å lukke programmet, men nå er den oppe igjen i hvert fall. Se her du, her spawner jo opp en Pokémon jo. En Clefairy. Oi, oi, oi. 565 var den her i, så det var jo ikke... Hva kan vi si? Det var ikke det beste av det beste. Men, vi bommet. Å nei, vi har jo ikke flere Pokéballer igjen. Da får vi bruke en... Får vi bare bruke Great Ball da, for det er det vi har da. Det er litt kjedelig, jeg må så ta og farme. Jeg sa det jeg skulle farme til siste gang jeg skulle legge ut noe. Men, det har jeg ikke fått tid til, hvis jeg kan si på den måten. Så da blir det 100 XP, jeg tenker at jeg har vare på den. Der er det en Nidoran. Ok, Nidoran. I hele 478. Oi, hva var det for en kast? Jeg traff i hvert fall. Men! 478, det er helt innenfor. Jeg skulle helst hatt den nærmere 600-700. Men, hvorfor ikke? Vi får jo Stardust av dette her, og det er greit. Vi får 3 candy.
Det vil si at du fortsatt har det der 3 candy opplegget. 3 pluss 1. Eller har du kanskje hatt... Nei, jeg har 2. Jeg husker... Nei, jeg er litt usikker. Litt usikker. Nå vibrerte det igjen her. Her kan det bare være det var den lille saken her, Pidgeon. Litt usikker. Samme det. 326 gul sirkel, så det vil si at den skal være litt lettere å få tak i. Forhåpentligvis at dette ikke ut, fordi jeg bygger en Great Ball. Det hadde vært veldig kjedelig, og buhuhu, ikke sant? Vi fikk den da. Veldig, veldig bra! Men, du skal bli transfert. Sånn, transfert. Yes, yes. Der spåner en Pidgey til her, da. Skal vi klare å se, vi klarer å treffe den da. Det er spørsmålet. Kom igjen, treff den. Jeg får virkelig ikke... Oi, oi, nå spåner jeg veldig mye ting i tang her. Jeg tror bare Pidgey spåner. 280. 280 XP. Nei, CP heter det kanskje. Ikke SP. 280 CP. Det er jo ikke verdens beste det, men... Ja, ja. Skal vi se. Stoppe opp litt her, bare noen par sekunder sånn, og så bare transfer den igjen. Kom igjen. Den handsken her treffer ikke helt som den bilen skal treffe, en eller annen grunn. Der. Og så sånn. Og det er en Krabby her. Denne Krabben der har alle fått her på Nydalen i hvert fall. 232 var denne her i. Så det er jo ikke, hva skal vi si, det høyeste av det høyeste, men Krabby er Krabby. Og så var det en Paras, et eller annet, jeg husker ikke hva, eksakt hva den heter. Heter den Paras? Eller heter den? Paras var det. Paras. I hele 85? Hva skjer med så gæren liten CP på den da? Det er jo ikke noe å ta vare på engang. Det er jo bare gratis candy. I tillegg så er det jo ikke så bra evolving, eller utvikling av den. Jeg synes utviklingen av den er egentlig veldig kjedelig, og så er den også veldig dårlig, synes jeg da. Så, da får vi bare transfer den. Og så fikk vi da Magikarp Candy, fordi jeg har jo Buddy på med Magikarpen. Så det er viktig, og det er veldig viktig å ha det. Så, la oss håpe. Og da ser jeg her, da kommer det en nok en gang Clefairy. Denne her er i 341, 341 CP. Kaster den på, ikke første forsøk i hvert fall. Hva med andre forsøk da? Skal vi se om vi klarer på andre forsøk. 1, 2, og kaste. Litt høyere der, så tror jeg hadde truffet den. Og begynner connectionen her å tulle litt her, så jeg. Sånn, hvis vi kaster den litt høyere der, så får vi en Great Hands. Ikke sånn at det er så veldig viktig. Men, må si det er litt lettere å spille Pokémon når man har vanter da. Blir det gøyere. 3.41, ha det bra. Sånn. Og så kan vi ta og gedde dette pokestoppet her før vi tar og avslutter denne episoden. Slik, der forsvant jo skjermen opptaket, men jeg håper dere likte denne episoden her i hvert fall. Hvis du gjorde det, ta og like videoen. Hashtag tomme opp, så jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hva du syns, og ja, hva du tenker om den nye serien. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det. Det hadde jeg satt stor pris på. Gjerne også trykk på like-button. Selv om jeg sa trykk på like, så trykk på like. Og jeg håper vi klarer å få i hvert fall 30 like på denne videoen. Klarer vi det, så blir jeg glad. Så snakkes vi. Ha det bra. Boop.